episode 5 av Knaskehjørnet. Det skal vise hva saltsnacks. Saltsnacks, altså. Men først, så kommer testene dine, da. Ja, selvfølgelig, det kan jeg. Victoria! Hei, hei. Du har liksom hei. Ja, to uker er liksom lenge det. Eller en måned til jeg ikke stikker. Da begynner vi med morgen på Knaskehjørnet. Jep. Da åpner vi påsen, da. Håper ikke alle smaker det samme, for det blir ikke kjedelig. Det kjenner vi. En, to, tre. Nei, det var ikke salt. Det smaker nesten ingenting, jo. Det smaker ikke salt, vet du. Det smaker bare potet, da. Og vi tar den kanskje etterpå, eller? Ja, hvorfor ikke? Og så, siden vi har tatt morgen, så kan vi ta... hva heter det? Kims? Ja, altså... Altså, konkurrensen for morgen er jo Kim. Ja. Skjærgårdskips. Det burde vi egentlig filmet med sjøen og tresjekter, men vi gjør det her. Det er kanskje smakt først, men det er spennende. Det er litt ny for det. Er det? Ja, nei. Jeg har ikke sett den i butikken før. En, to. Ja. Nei. Det er bedre. Nå må du salte igjen. Jeg synes ikke det, jeg. Hva? Nei, jeg synes ikke det. Smakte ikke salt. Nå må du tro så kresen av din... Nei, jeg skal ikke si det ordet for meg hvis jeg ser det, og det er ikke noe gøy. Hva kan du ta nå, da? Du kan ta... FF. Ja. Altså... Altså, french fry. Altså, jeg... også, vi må også si det at vi fikk en etterspørsel på den her, altså, så jeg har vært med glad nå. Helt fra Frankrike. French fry. Jep. Tusen takk. Da hopper vi i det da, helt på tre. Ta på en til. Jeg vil ikke smake noe, skjønner du. Lite smak egentlig. Den var ikke vond da. Men den kan ikke ta dette på da. Ja. Så det må glemme det. Og så kommer det siste vi har. Det lever jo salt, og vi har blitt sponsa. Hva jeg ser. Vi har blitt sponsa av en som heter Ida Marie Halvorsen. Nesten da. Tusen takk. Ja, tusen takk, Ida-Marie. Åh. Det er laget med olivenolje. Jep. Vi får bare ikke bli ålete på hendene, for det er ikke noe deilig. Nå. Olivenolje og salt, tror jeg. Ja. Da hopper vi i da. Jeg planter det, jeg strøper meg i huden. Åh. Nei. Det smaker bare olje. Det var litt tynne. Det smaker liksom bare olje. Ja. Ja, da finner vi å ha det siste nå da. Skal vi gi ternekast med den først? Det er gul. Det er vanskelig å si, men den ligger liksom i sånn 2 og 3. Men jeg skal være snill og si 3. Men da, hva er det? 3. Da har jeg forlatt det, det må jeg. Ville kanskje sagt 1 eller 2, men da sier vi 3 annet om det liv i oss alt. Ternekast 3. Og grunnen til det er fordi... Lite smak inn da. Ja, hos meg så var det veldig, det var veldig, det smaket veldig olje, egentlig. Det smaket mer olje. French fries da? Den er egentlig ganske god da, men den henger litt på tre den også. Mm. Det henger i en tynn tråd. Ja. Ja, den er fin da. Mm, altså tre. Da må jeg bare, så French fries, ja, så er det ikke en tre. Grunnen er fordi den var god, men lite salt. Ja. Kims herregårdskips, den synes jeg var bra. Den vil jeg kanskje si 4. Jeg er enig på den, altså 4. Hva vil du gjøre? Siden jeg må, så må jeg henge på Lasse, og da må jeg si 4, ja. Kims herregårdskips, den vil jeg kanskje 4. Og da, morgen, classic salt. Den var utrolig kjedelig. Ja. 2. Jeg er helt enig, hva vil du gjøre? 2. Altså, potetgull, classic salt, morgen, den vil jeg kanskje 2. Da har vi en vinner, og det er Kjærgårdskips. Og da fortjener vi å feire med det, og ta en gang smak til. Ikke sløt med dyr på apoteket, da. Du er så dum, Ole. Og neste gang, så er vi litt til å teste godteri. Godteri, ja.
Bare dere vet det, da fikk dere spoiler på det. Det blir rart, ja. Godteri. Vi har jo spist så mye poteter. Hvis dere har forslag til en godteri, så si fra. Nei, det var det. Da får dere ha det da. Ha det bra. Ha det bra. Jeg skal drepe deg. Det blir med dårligste. Det Mårud. Ok. Skal vi se. Vi må gå fra til Andrea nå. Det blir episode 5? Ja. Du må se om jeg... Du sa jeg skulle... Jeg synes du skal sitte der, fordi jeg skal ta og dele ut potetgullet. Jeg synes du skal sitte her. Står det på rek nå, eller? Nei, det ikke det. Jo, det gjør det fedre! Det her blir tabber, da. Sånn, ok. Nei, det blir ikke det. Ja, det var blomst. Men er vi synlige? Ja, vi er synlige. Så dette er litt lenger den veien. Nei, for han skal sitte der. Vet du hva vi begynner, da? Er det episode 5? Mhm. Er det episode 5? Ja. Vet du. 1, 2, 3. Hei! Velkommen til episode 5 av Knaskehjørnet. Det vi skal gjøre i dag, vi skal teste salt snacks. Salt snacks, altså. Kommer ikke det med alt for sant, da. Men minne med det dårlig, da. Det noe som Men først, vi må introdusere våre gjest. Hva er søsteren din, da? Ja, Victoria! Hei, hei. Tenker, hei! Jeg klør, da. Det var en liten. Ja, det har det. Nå skal vi ha Mårud. Siden det to A-er, så det Å på gammel norsk. Og det Mårud. Hva er det? Okay, 3, 2, 1, action.